Marit Bjørgen, velkommen til Voss og Ski-NM 2012. Jo, tusen hjertelig takk. Nå har du vært ute og sett på løypene og arenaen. Hva synes du? Jeg er imponert. Det er knallfine løyper. Det var bredt og fint og kuppert og skikkelig ordentlig langrennsløyper. Vi skulle gå to forskjellige femmere, så det er utrolig bra. Imponert over det jeg kan fatte. Hva tror du om 10 kilometer fristil i morgen? Er da Therese Johaug som blir din sterkeste konkurrent? Ja, Therese blir en av dem, sammen med Skofterud og ja, vi har Astrid Urenalt Jakobsen og Marte Kristoffersen. Det er jo egentlig hele allround-laget og er outsidere, så det, vi får se hva som er sterkest i morgen. Ski-NM er alltid spesielt for mange. Er det en vanskelig omstilling, World Cup, Ski-NM, for dekene som er i dag? Sirkus også? Det er klart, jeg har jo vært i game her såpass lenge, og når jeg var lite, så var det stort for meg å gå sammen med Bente Skari og de aller beste, og da vet man hvor utrolig viktig det er å være med på NM, og være med å inspirere de som er litt yngre og har lyst til å bli gode skiløper. Lukka til med løpene her på Voss. Jo, tusen takk for det.